er jo da sent ute, ikke sant? Så bussen min går om sånn 2 minutter liksom. Bitchcore run. Så slitsomt, det orker jeg egentlig ikke sånn her. Så da skal jeg bare stå opp tidligere. Men det skjer jo ikke. Åh, orker jeg ikke. Orker ikke å løpe mer. Slitsomt altså. Åh, bare gulpe opp. Leve på stein. I hvert fall i dag er det tirsdag. Nå skal jeg ha gym, skal sjekke hva vi skal ha i gymmen. Jeg er ikke så glad i gym. As you may know. Det er som ikke mitt sterkeste fag. Fysisk kroppsøving. Fokus på utholdende styrke i dykkerommet. Jeg tror ikke jeg har noe utholdende styrke, faktisk. Så det blir jo veldig spennende. Åh, så nydelig. Det er ikke sånn at man går om. Men da er det kanskje sånn litt sånn individuelt hva man gjør og sånn. Nå kan jeg eventuelt bare legge meg ned og slappe av. Det kan jeg gjøre. I hvert fall så drar jeg på skolen nå. Det skjer egentlig ikke noe spesielt i dag. Så jeg skal gjøre hvordan jeg tenker å utføre den vloggen her. Jeg får se hvordan jeg kan gjøre den spennendest mulig. Mest spennende, sier vi. Hvis den bussen står der nå, ja, da må jeg løpe. Nydelig. Nå er vi ferdig med å ha gym, og nå skal vi ha matte. Exciting. Jeg har ikke lyst til å ha matte. Skjærlig. Det første dere skal lage er altså en viktig plan. Hvordan har dere tenkt å gå fram? Sånn at jeg hører om skyldet går hen til. Oppgavene er på Instagram. Noah, hva gjør vi nå? Vi har en lunsj. Snakk høyre. Nå har vi lunsj? Ja. Og jeg så på fjordgongen. Ok, da er den ferdig. Ja. Og så nå skal vi se på en ny film ved klassen på Vega scene som ligger der. Som er der, det er jeg. Det er sånn stort nytt bygg der, som er sånn kino-opplegg. Ja. Det blir deilig, skal vi se Phoenix. Jeg aner ikke hva andre. Ikke jeg litt. Bare sånn, Heine, kan du... Helvete har jeg på deg! En ære å være med blogger, det er alltid... Det er en jævla drøm kommet sant, er det sånn man sier det? Ja. I oppfyllelse, eller opplegg, eller... Yes! Kan det bare som det står til fjeset nå? Da er Heine på en tur tilbake i tid, til 2015 faktisk. Hva er det? Ok, greit! Jeg filmer helt sikkert altså. Oi! Wow! We love a thick mom. Herregud. Herregud. Jeg tok ikke det for meg heisen. Det var faen meg dagens lenser. Skal jeg huske jeg så ting? Ja, det var... Det er ikke blant. Åh, det er ikke kjøpt godteri her nå. Jeg har lyst på popcorn. Det er lov å si. Nå har vi kommet til Vega scene, og vi skal se på film. Phoenix. Ja, Phoenix. Hallo. Hallo. Så det blir jo kjempespennende. Da må vi siste finne plass. Oi, unnskyld, beklager. Skal jeg legge meg ned? Var vi på feil visning, vi? Kan vi ikke bare se den her i stedet? Ikke tenk på det vi var på. Helt feil visning. Da får vi bytte, og satt vi oss feil til. Godt jobba. Nå går vi innover mot riktig visning. Hadde det vært noe. Da var vi plasseret i riktig sal. Helt nydelig. Da får vi litt sånn intim visning, det liker vi. Sånn. Du har jo selv sagt at hvis du bare får jobbe igjen, så vil du være lykkelig. Eller ja! Hva med oss? Du har jo oss. Det er ikke nok. Oh my god. Du er... Du skulle ikke fære selv! Private concert. Nå er filmen ferdig, og vi skal vel sannsynligvis ha en liten time til. Kjempenydelig. Og så skal jeg hjem. Og så... Vet jeg ikke, jeg er sliten. Så det måtte jeg ha. Hvorfor ble det lyset så gult? I hvert fall så er jeg nå hjemme. Jeg har vært hjemme ganske lenge. Klokka er sånn 5. Og jeg kan bare sitte og slappe av, for jeg er alltid så sliten etter skolen, for vi har så lange skoledager. Men nå tenkte jeg rett og slett at jeg skulle ta oss og... Starte å øve litt på naturfagsprøve, som jeg har i over i morgen. Jeg startet litt på det i går, men jeg må bare øve litt mer, egentlig. For jeg kan ikke en dritt. Så det er jo helt fantastisk. Tenkte at i løpet av dagen skal jeg bare lese gjennom sammendrag i boka av kapittelet. Og så har læreren vår laget en sånn øveark som jeg skal lese gjennom. Så skal jeg lese gjennom en sånn hefte vi har laget. Det er på en måte det jeg tenker. Jeg skal bare lese litt. Yay!
Det er klokka 11, another day som jeg ikke har gjort en dritt. Og derfor tenkte jeg å da sette inn enda en ny video som er forhåndsfilmet mitt, altså at jeg drar på trening, så enjoy that. Sånn fremover i bloggen nå så skjer det nok litt mer spennende ting etter hvert. For det her er den siste sånn videoen jeg har på en måte ferdig forhåndsfilmet, tror jeg, eller da har jeg en til eller to til, jeg vet ikke. Men jeg vil jo helst på en måte kunne bare vlogge dagene, for det er jo på en måte det vloggenes er, men det er i hvert fall bedre at jeg fyller vloggene med andre forhåndsfilmede videoer, tenker jeg. Am I right, ladies? Men ja, koser i hvert fall med herrendra på trening. It's iconic. Jeg har ikke treningsbukse, så nå låner jeg pappa sin sånn treningstights. Og så har jeg på en shorts over, så jeg skal spille fotballkamp, rett og slett. Det skal ikke jeg skal bort og trene. Jeg må ta på en caps også, for den situasjonen her er jo spennende. Har en sånn typisk sånn treningscaps? Nei. Nei, da blir det en svart Adidas-caps da. Så hva er det enkelt med en hånd, eller? Det er jo uten å se som en sånn treningsperson. Eller gjør jeg det? Trying my best. Men ja, nå peiser vi bort. Da har vi stått på første krise, før vi har gått ut av døra en gang. Og det er egentlig en skikkelig krise, fordi pappa har på seg sine joggesko, og mine joggesko er på skolen. Fordi vi hadde gym, og så glemte jeg å ta med de hjem. Og her så har mamma et par joggesko, men altså, det går jo ikke. Nesten sånn, hallo. De er jo sikkert altfor små. Ja da, de er jo altfor små. Hva gjør jeg da? Man kan ikke trene i vanlige sko, liksom. Det er liksom det nærmeste joggesko jeg finner, og det er jo ikke joggesko, er det det? Så jeg får bare ta på meg de, da. YOLO! Ja, ja, sånn kan det jo ha. De var ganske joggeskoete, hvis det er lov å si. Så det går vel greit, det bare ser ut som at jeg har på meg fjellsko. Men det får bare være, ja. De var litt små, men det får bare være, nå skal jeg bort og trene. Så excited! Ta oss og se på meg nå. Hæ? Det her er et syn du sjelden ser av meg. Men ja, nå drar vi. Så vi skal bort og trene, skal jeg fange til datteren sin. Hei. Hei. Yes, we love that YouTuber lifestyle. Ok, den her, de skoene her er faktisk alt for små. Jeg merker det skikkelig, liksom. Det var kaldt ute, ja. Hva er det? Klart at jeg er fristet å ta bussen to stopp. Det er jeg, men nå skal jeg være flink og gå. Så nå går jeg, det er iskaldt. Jeg skal ta på en ekstra jakke, fordi altså, det er jo minusgrader. Oi, se, det er nesten sånn her is på vannet, og her er det helt is. Så det er jo helt fantastisk, men nå så har jeg i hvert fall bare bortover. Her har de fått opp juletre også. Herregud, nå får jeg julestemning. Det er jo bare sånn 4 eller 5 dager til desember. Herregud, jeg skal starte med vlogmas om sånn 4-5 dager. Det er jeg ikke helt klar over. Får prøve mitt beste. Når kommer det vinden her ut egentlig? Jeg tror det vinden her blir en video som jeg kommer til å legge ut sånn i løpet av desember. Og så kommer det ha sånn her sånn reservevideo sånn. Hvis jeg liksom ikke får filmet en dag eller noe i desember, så kan jeg legge ut den her i stedet. Jeg filmer det her sånn 27. eller 28. november, tror jeg. Så ja. Just for your information. Jeg håper virkelig ikke det er mange der nå. Fordi da tør jo ikke jeg å filme sånn sykt mye, men på sats på at det ikke er så sykt mange, jeg tipper at det er mange der, men fordi bare tåler det. Jeg skal ikke trøkke kamera opp i trynet dem selv, liksom. Så ja. Og så vil jeg meddele at det her, denne videoen her, gjør jeg bare for humor, fordi jeg tenkte bare å vise dere hvor ræva jeg er til å trene, og hvor lite jeg trener, og hvor fint det også går, at ikke det er så veldig farlig. Selvfølgelig er det bra å trene, og det er som sånn, man kommer i bedre form, og det er jo ikke til å komme unna det, selvfølgelig gjør man det. Men det er så press på det der å se så bra ut, og trene hele tiden og sånn. Så jeg har lyst til å bare være en sånn motpart av det, bare som sånn, jeg trener en gang i måneden, og det går også fint. Det med trening føler jeg er så individuelt, fordi det kommer så an på person til person, om man liksom er sånn at man klarer det, så er det dritbra, men det er jo mange som ikke gjør det, og det er jo mange som ikke klarer liksom å ha den, jeg vet ikke, det er så sykt enkelt å få et usunt forhold til trening da. Der, ja. Jeg har vært sånn ikke dog på brillene mine.
15 minutter igjen. Og når jeg da her en gang i måneden, så prøver jeg da å ta, gjøre litt sånn mageøvelser, fordi det det jeg på en måte prøver å forbedre her. Jeg driter litt i alt annet. Kanskje sånn 8 minutter. Ja, den her har jeg tatt ganske mange ganger før, og jeg liker å ta pinjala før, for da vet jeg hvordan jeg gjør øvelsen og sånn. Så, let's go, you guys! Jeg merker at jeg dritsliten, og folk stirrer på meg, for jeg sikkert gjør masse øvelser feil, liksom. Yo, lala, I'm doing my best. Nå er det 5 sekunder til vi starter, ja. Hva er det neste øvelse jeg gleder meg til å se? Å ja, så sikkert. Let's go, you guys. Jeg aldri har nå før. Ja. Nå er det siste del av denne greia her. Og så er jeg ferdig med alt av mage og sånn. Og så tenkte jeg å ta en øvelse til, og så er jeg ferdig. Altså. Jeg er fornøyd med det. Og da var jeg ferdig. Så enkelt kan det gjøres. Når folk tenker liksom på å dra på treningssenter, så tenker man så fort sånn, nå må jeg være der sånn 1-2 timer, hvis ikke så er det ikke gjennomført. Nå var jeg der sikkert sånn halvtime 45 minutter. Og jeg er fornøyd med det, for det holder for meg. Kanskje noen andre føler for å trene halvannen time før de på en måte er fornøyd, men jeg kan godt trene halvtime 45 minutter, og så er jeg greit fornøyd med det. Jeg trodde det var bussen som kom, og hadde vurdert å ta den på stopp, faktisk. Men i hvert fall så er jeg hjem nå. Og jeg gleder meg til å skikkelig til å ta en sånn deilig dusj eller noe sånt. Det er sånn veldig deilig. Og så vurderer jeg å treat myself to spa. Så får se hva jeg gjør, men jeg tror jeg drar på spa etterpå. Men vi får se litt hva som skjer. Nå skal jeg i hvert fall gå hjem. Så vi snakkes når jeg er hjemme, tenker jeg. Å, Gud. Da var jeg hjemme fra trening. Premiere på den setningen av denne måten her. Der var håret. Det jeg ser nå er at huden min ser helt jævlig ut. Jeg har gjort det disse dagene, så vet du hva jeg gjør nå. Tar på meg en ansiktsmaske. Og etter jeg har tatt på denne maska, tenkte jeg skulle prate litt om trening da. Og litt sånn div. Chatte litt om det. Nå skal jeg skrudde av det kamera. Gud. Der var vi. Ja, altså hva skal jeg si? Jeg føler jeg fikk filmet litt på treningssenteret, men det var så sykt mange der, så jeg var sånn... Jeg følte ikke at det ble sånn sykt morsomt, som egentlig var meningen, eller sånn, ikke meningen, men det jeg på en måte håpet på, at det kanskje kommer til å bli litt artig og sånn, men det ble kanskje litt morsomt, det vet ikke helt jeg. Uansett så føler jeg hvertfall at jeg har fått frem poenget med denne videoen. Trening er individuelt, og man gjør det så mye man vil. Man må trene litt, det må man for å ha liksom en bra, en oppegående helse, liksom, men noen trener dritmye, noen trener nesten ikke, noen trener ikke. Trener du lite, flott, trener du mye, flott. Gjør som du vil, ikke føl noe sånn press på å drive og trene så jævlig mye, for det er jo ikke noe... Jeg tenker litt sånn, YOLO, it's your life, do what you love. Jeg vet ikke hva slags video det her ble, om det kan kalles en video engang, men i hvert fall så tok jeg dere med på min treningsøkt. Kanskje noen fikk motivasjon til å trene, ikke vet jeg. I hvert fall så kan vi snakkes i neste video. Og hvis denne videoen her kommer ut i vloggmess, god jul! Ha det! Før vloggen slutter må jeg bare meddele det at det som er litt trist, er at hver gang jeg er ferdig å trene så belønner jeg meg. Belønner jeg meg med litt av tema, så litt av potis. Takk for meg.
so long, so long.